Ser her, ja. Hei, Lois. Da er klokka mi er 3. Jeg har stresset litt for å rett og slett få telefonen til å funke og til å få alt til å funke. Men ja, jeg har nå i hvert fall finnet meg en plass i Huttigheita. Det var denne Huttigheita da, som jeg sa jeg skulle sende fra. Og hvor er det en? Ja. Jeg sitter i bilen. Ingenmannsplass, midt imellom alt mulig. Kommer direkte ifra et møte hvor jeg har hørt på Camilla Malvine Eriksen preke, og for deg som ikke vet hvem det er, så er det faktisk datteren min. Datteren til meg og Bjørn, vår eldste, vårt kjærlighetsbarn. Camilla er en utrolig god formidler, og hun er jo lærer av yrke, men hun har prekt i en del år, og har sin egen måte å preke på, som er... Så jeg satt der og hørte på henne, og det er klart, ofte så er det sånn at man kan risikere det at man ser så mye på innpakninga, at man ikke får med seg innholdet. Og jeg kunne jo fort vært sånn der, ja, dette er datteren min, og ja, tjo hei, og å, så bra, og kunne på en måte brukt, koblet på mamma-hjertet. Ja, det er jo koblet på, men allikevel det å faktisk høre... budskapet i det hun snakker om. Det gjør igjen at den kjenner at oi, her er det noe som jeg trenger å få ta tak i, da. Noe som jeg virkelig har bruk for, noe som jeg virkelig ja, noe som kan være bra for meg, da. Så det var en opplevelse. Ofte så tenker jeg det at når jeg hører på folk forkynner, er jeg mest opptatt av innpakningen, altså hvem som bringer det, eller er jeg opptatt av innholdet? Jeg håper at jeg er mest opptatt av innholdet. Innpakningen, det gjør ikke noe det heller. Det er litt ordentlig hvis den som deler nå skal, på en måte er litt levende. Da. Og det å faktisk å se og høre andre snakke, om det som brenner på innsida, det er noe som jeg tror er veldig nødvendig. Sånn som, bare for å ta den da, når Jesus kom til hjemstedet sitt, så skjønte de faktisk ikke at han var den han sa han var. De skjønte det ikke. De var mer sånn at de hørte hva han sa, og de syntes det var kjempebra, men så begynte de å se på innpakningen, og så sa de liksom, er ikke dette Josefs sønn? Han er jo bare en av oss, er noe vits i å høre, så glemte de budskapet, det han kom med. Da. Og det holder vi fortsatt med ofte, tror jeg. Men ja, så det var nok småprat. Klokka har passert 3. Jeg er plassert i Huttigheita. Jeg skulle vært enda lenger opp i Huttigheita, da, men dette er i hvert fall ingenmannsland. Jeg sitter i bilen på vei fra A til B. Og denne gangen er jeg ikke i Nord-Norge, jeg er på hjemtrakter, jeg bor i Vestfold, så jeg har liksom, ja, hva skal jeg si, jeg er ute på jordet. En vei ut på et jorde ute i Huttigheita. Ja, det er liksom litt sånn, ok, hva skal man snakke om? Jo, det jeg har lyst til å snakke om er det evnen til å glede seg over andres framgang. Har vi den? Eller tror vi bare at vi har den? Eller er vi egentlig, hvis du på en måte begynner, hvis du skreller av alle fasader, er vi egentlig litt sjalu på hverandre? Liker vi ikke at folk lykkes? Når noe går bra for noen andre, snakker vi bra om det, eller snakker vi ned på det? Er vi ute etter å leite etter feil hos folk? For jeg ser det liksom, hvis noe er bra, så er man sånn, ja, men det er sikkert noe groms her. Det er sikkert et eller annet, dette her er for bra. Vi er hele tiden ute etter å finne, på en måte, kanskje ikke du er sånn da, men veldig mange av oss ramler i den fella, ofte, med at vi klarer ikke å glede oss over andres framgang. Hvis noen har mye penger, så er det sånn, ja, de har sikkert snytt på skatten, det er sikkert et eller annet de har gjort gærent. Eller hvis noen har en fin bil, så er det sånn, ja, ja det er sikkert masse gjeld i banken, eller altså et eller annet. Hvis noen har stilige, du skjønner greia.
Jeg trenger ikke å lage en lang opplegg på det. Så er det liksom hele tiden så er det sånn, i stedet for å bare glede oss over at andre får det til. Og litt med utgangspunktet i dette her med, jeg driver av og leser i Bibelen om dagen, da. Det gjør jeg jo hele tiden, men akkurat nå jeg prøver å lese meg gjennom, da, og det tar tid, for det er så utrolig mye der som jeg bare stopper opp og tenker, oi, dette var spennende. Spennende i Bibelen, sier du? Ja, faktisk, altså for meg, jeg er en sånn som, jeg snurrer film, jeg ser for meg, jeg er til stede inni det meste av det jeg leser. Og så som, nå er jeg kommet til det punktet hvor jeg ser at, hvor, for deg som er bibelkjent, da Maria og Elisabeth møter hverandre. Og det er jo egentlig, altså Maria har jo da, da snakker jeg om Maria, mammaen til Jesus. Og så snakker jeg om Elisabeth, som er mammaen til døperen Johannes. Og akkurat der synes jeg egentlig, det er en av de stedene som jeg bare har bitt meg merke i da. Fordi at begge gikk jo med Gud. De gikk med Gud kanskje på litt forskjellige måter. Nå var jo Elisabeth, hun var litt opp i året, og hadde vært barnløs. Og de hadde bedt lenge om å få barn, og det skjedde jo ingenting. Og etter hvert så blir jo da, skjer jo en del overnaturlige ting, som gjør også Gud gir beskjed om at Elisabeth skal bli gravid, og med denne gutten Johannes da. Og det er jo utrolig, så kan du si, når Elisabeth oppdager det at du er gravid, selv om hun er høyt opp i året, så likevel så fryder hun seg over det, og så går hun så er hun for seg selv i 5 måneder. Hun løper ikke ut og skryter og skriker og belger, men hun er bare takknemlig, og så trekker hun seg tilbake. Og så da, så skjer jo det at Maria, det var hennes slektning, står det, ikke helt hva slags slektning, så får hun et besøk av engelen Gabriel, og får beskjed om at hun skal bli med barn, og hun skal føde en sønn, hun skal kalle han Jesus. Og så er det da møte mellom disse to, du kan si kvinnene, ja, men disse to menneskene som fascinerer meg utrolig, og det er dette her med at når Maria kommer og møter Elisabeth, for Maria reiser da for å besøke Elisabeth, når hun da er cirka i 5.-6. måned, så reiser Maria til henne, og så i det Maria kommer, og hun har liksom enda ikke nesten, altså selvfølgelig, altså, spiren er der, men du kan jo ikke se at Maria er gravid, det er ikke synlig engang. Men i det Maria og Elisabeth møtes, begge to bærer på et løfte fra Gud, begge to bærer på noe under hjertet sitt som de har fått av Gud. De har hatt sterke, overnaturlige opplevelser av ting som ikke er mulig i det menneskelige. Og når de møter hverandre, så står det at barnet under hjertet til Elisabeth hoppet og ble fylt av den hellige ånd. Og så står det at Maria da, rett og slett begynner å lovsynge, begynner å synge og juble, så begge disse damene, det er ikke noe sånn der, er du helt sikker på at det er dette du har fra Gud, for jeg møtte Gud først, og det er jo jeg som er gravid, det synes jo ikke noe på deg. Og så, det, liksom, forstår du tegninga? Den der enorme, hvis du har lest Bibelen og lest om møtet mellom disse to damene, så er det sånn, det er en sånn glede og en fryd over at den andre bærer på noe som skal, altså, som skal fødes, noe som skal bli synlig, noe som skal komme da. Og så tenk på, ja herlighet, skal vi snakke om unger og babyer og graviditet? Nei, det er jo ikke det jeg egentlig sikter til. Jeg tenker på, hva bærer du og jeg på av potensiale, av drømmer, av håp, av talenter, av alle sånne ting. Hva brenner vi for? Og vi lever i et land hvor det faktisk, når vi får nye landsmenn som ønsker å søke om statsborgerskap, så må de faktisk pugge janteloven. Skal ikke tro at du er noe. Og det skal vi passe på, tenker jeg, legger til min egen. Vi skal passe på at du ikke tror at du er noe heller. Må ikke tro at du har fått noen ting. Må ikke tro at du har noen talenter. Må ikke tro at du har noen ting som er verdt å skryte av. Må ikke tro at du kan prestere noen ting. Og denne mentaliteten, så tenker jeg, kanskje du sitter her og tenker, nei, dette her gjelder ikke meg. Ja, så fint da. Så fint at det ikke gjelder deg. Men
jeg skal være bon ærlig at jeg ikke perfekt på det området der. Så for eksempel hvis jeg har bedt om noe kjempelenge, hvis jeg har bedt Gud om noen ting, og tenker, og så det noen andre som får det, jeg kjenner at jeg må liksom, det et lite stikk i hjertet, selvfølgelig jeg glad på deres vegne, selvfølgelig jeg det, men det liksom, litt sånn, klarer jeg å glede meg 100%? Ofte så kan jeg det, men det tydeligvis må bare være ved Guds hjelp. Men sånn ellers så er vi er mennesker midt oppi alt da. Så jeg har lyst til å fortelle en liten historie som illustrerer egentlig litt, altså, som jeg selv opplevd da. Og det var sånn, i begynnelsen, når jeg var en kristen, så var vi en gjeng med ganske glade, ville og gale, nyfødte troende. Altså, vi var liksom sånn, ja, vi var ivrige da. Vi møttes hele tiden. Jeg husker når jeg sa liksom det at hvis jeg skal bli en kristen, så skal ikke jeg drive og fly på sånne møter og sånn. Jeg husker jeg sa, og så ble jeg en kristen, og så ble jeg vel verst av dem alle. Jeg løp på alt av møter. Jeg fikk ikke nok, så kan du si, når møtene i kirka var slutt, så dro vi hjem til hverandre, og så fortsatte vi bare møte til morgenen, ikke sant? Vi hadde oppdaget at det ikke var kristendom, men kristen liv. Vi hadde oppdaget at det var et overnaturlig liv. Det var så mye spennende å oppdage som ikke vi hadde skjønt når vi hadde hatt kristendom på skolen eller vært bare innom kirka. Så vi hadde så mye å lære og så mye å oppdage, og vi var opptatt av dette med nådegaver da, altså det finnes nådegaver som det står om i Bibelen i Korinterbrevene, så står det om nådegaver og bruk av dem, og der har du sånne ting som på en måte gaver til å helbrede, du har troens nådegave, du har profetisk gave, alt dette er av nåde da, det er jo ikke noe fortjenestemedalje, men vi trodde jo det da, at alle som hadde sånne gaver, de var jo så hellige, og de var så herlige, og de var så fantastiske. Jeg har jo lært det etterpå, da, at det er gaver som er gitt av nåde. Ikke det at alltid de som bærer dem er... De er ikke alltid mors beste barn. Men i hvert fall da, så var det jo sånn... Det var om å gjøre da, å få flest mulig nådegaver, for det var jo så spennende. Og man kunne få gaver som tungetale, og ikke bare dem vi kunne ha tydningens gave til å over... Liksom, det heter ikke å oversette, da, men det er på en måte å fortelle hva er det dette betyr, eller hvis man skal forklare på en måte... Man får jo da de norske ordene da, på hva Gud forsøker å si, og det er hilsener fra himmelen, og du har kunnskapsord, du har masse sånn kjempespennende gaver da, i Bibelen. Og så var vi da, vi hadde jo da vært sammen en stund, og det var selvfølgelig, jeg var jo da bibelsprengt som alltid, og fikk jo da stadig beskjed om at du kan vel alltid, du har denne Bibelen din, ikke sant? Og det var vel en... Det var vel ikke ment sånn, men når du ser på det, så var det vel en slags sånn sjalusi på at jeg kunne på en måte, jeg hadde fått en gave til å elske Bibel og lese Bibel. Så det var nok litt, selv om vi var liksom nyfrelste og glad, og vi elsket å være sammen, så var det nok en del sånn, sånn kiving, sånn konkurranse, sånn der litt sånn, hvem som fikk budskap, og hvorfor fikk du budskap nå, hvorfor var det ikke jeg som fikk det, og hvorfor fikk han en hilsen og ikke jeg, og hvorfor ble den helbredet, og når vi skulle be for folk, så skulle vi legge hendene på dem, ikke sant? Så var det liksom, ja, var det min bønn som gjorde det, eller ikke? Ja, og du kan tenke, ja, det der var barnslig. Ja, men det var litt sånn det var da. Og jeg vet faktisk er det enkelte som er nå, etter at de har gått med Gud i 30, 40, 50 år, så er de fortsatt sånn, ja, det var min bønn, ikke sant? Det å glede seg over andres framgang, andres, det når andre blir velsignet, da, glede seg over at andre mennesker opplever ting med Gud, har framgang i ting, altså sånt noe, det trenger vi mye nåde for å klare det alltid. Det er et ønske, men det er ikke alltid det er så lett. Da. Det er sånn, jeg hører jo det også da, og det er ikke sjalusi da, men jeg hører det. Solfrid, hvorfor har du så mange seere på stream? Hvorfor har du så mange som ser på dine streams? Jeg vet ikke. Jeg vet i hvert fall dere er der, og jeg er så glad for at dere er der. Jeg kjenner litt på det at, oi,
Det er så gøy å kunne få lov til å vite at noen bryr seg nok til å stikke innom og høre noe av det jeg tenker på, da, at dere faktisk trives med det. Og at dere skriver kommentarer og sånt. Jeg synes det er blitt et lyspunkt i alt det jeg gjør, da. Hvor var jeg? Jo, tilbake til denne nyfrelstida, da. Så var det at jeg husker det var en gang, og da hadde vi møte hos mamma. Mamma var også ganske ny på veien, altså vi hadde møte hjemme hos mamma. Vi var noen som var samlet der. Og så kan jeg huske det at jeg var jo ganske selvgod, da. Fordi at jeg synes jo at jeg hadde virkelig gjort meg fortjent nå til at Gud kunne berøre meg. Og til at han kunne gi meg en litt ekstra lønn for at jeg var så trofast og så flink og... ja, i det hele tatt. og vi bare liksom ba og sang lovsanger, hadde gitar og var bare sammen. Og så plutselig så var det en av de andre som plutselig fikk altså sånn tungetale som skal tydes. Budskapstunger. Det begynner å bli noen år siden nå, men jeg kan huske min opplevelse er at hvorfor fikk hun det? Hun leste jo ikke Bibelen. Hun hadde jo ikke gjort... Hun var ikke så heldig som meg. Og jeg kan huske det der sjalusimonstret som bare gjorde hjertet mitt så mørkt. Og som gjorde at jeg ikke hadde... Jeg klarte meg ikke å glede meg over at det var hun som fikk det først. For det var hennes aller første gang. Jeg klarte ikke å fryde meg over det, og det handler vel om rett og slett dette med at i begynnelsen så er vi småbarn i Kristus, etter hvert så er det meningen at vi skal bli modne og voksne folk er ikke sjalu på at andre har framgang. Men i hvert fall, jeg var der da. Og jeg husker jeg gråt, og jeg måtte gå for meg selv, så jeg lata som jeg skulle gå på do da. Og jeg ble sittende på et rom bakom der, og jeg gråt og var bare... Jeg gråt over at hun hadde fått det først. Men jeg gråt også over selvfølgelig at ikke jeg hadde fått det først. Og jeg gråt over at jeg hadde sånne følelser. At jeg forsto at det var feil. Jeg forsto at det var feil tankegang. Jeg forsto, jeg kjente meg så skitten fordi at jeg hadde disse følelsene. Og da var det jeg som kom da, og så ba for meg, og så fikk jeg... Hun kom ikke med noen pekefinger, hun kom og ba for meg, og så kom det en hilsen fra Jesus til meg som trøsta meg og styrka meg og støtta meg. Selv i min feil tilstand så fikk jeg en hilsen som oppmuntra meg og formante meg og trøsta meg og i det hele tatt, og som jeg følte at det var Jesus som snakket rett inn i livet mitt. Ikke som en stor pekefinger, men rett og slett for å oppmuntre meg til å fortsette. Og jeg skulle ønske det at vi var flinkere til å glede oss over hverandres framgang. Til tider så er jeg sånn at jeg kan gråte av glede over at noen opplever gode ting. Jeg tror kanskje det er en sånn ting som... Jeg tror ikke jeg hadde fått det til selv. Jeg tror jeg har vært nødt til å ha hjelp fra Gud på det også, egentlig. Fortsatt så hender det at jeg kjenner på en sånn... ikke sant? Som predikant, da. Så kan det hende noen ganger at jeg kjenner kanskje... For eksempel hvis jeg har prekt om noe, og jeg har snakket om noe, som brenner i hjertet mitt, da. La oss si det sånn, nå er jeg bonden ærlig med deg også. Du tenker kanskje, å kjære vene, er det så mye groms i denne predikanten? Ja, jeg er ærlig, jeg er et menneske. Og det kan være at hvis jeg da har prekt om noe, og vært skikkelig engasjert i det, og har kanskje følt at jeg har fått kjempeåpenbaringer på det området, da. At det er ting som jeg liksom kjenner, åh. Og når jeg har prekt det, så er det sånn, yes, dette er så bra. Og så er det liksom, folk er sånn, ja. Ja, ah, fint det. Ja, hyggelig. Ja. Det er sånn, da tenker jeg, ja, ok, ja, greit. Og så kan det komme kanskje dagen etter, eller uka etter, eller måneden etter, så kommer det en eller annen predikant som på en måte noen, der snakker vi om dette med innpakninga igjen, så kommer det kanskje en eller annen predikant som noen
som noen på en måte kanskje tenker litt høyere om da. En mann eller en dame som da preker om det samme. Ikke sant? Og så er det sånn, og folk er sånn, wow, har du hørt dette, Solfrid? Å, det er bare så fantastisk, og det er så herlig. Og det er liksom, tenk at det går an, og så siterer de da, akkurat det samme som jeg har prekt om for en stund siden. Og da kjenner jeg hjertet mitt er sånn, ok, så er det om å gjøre, og ta dette med seg til Jesus da. Ta det med til Jesus, og så bare si, vet du hva, Jesus, dette er en følelse jeg ikke vil ha. Tusen takk for at du åpenbarer og viser ting til flere enn til meg. Og tusen takk for at du faktisk har vist det samme til noen som faktisk folk hører på. Og så velsigne dem. For at de, altså for Gud snakker jo ikke bare til meg. Han snakker jo til alle sine tjenere, alle de som er villige til å høre. Så snakker han, så kommer han, hvis det er noe han synes er viktig, så gir han jo budskapet til flere. Og det er ikke sånn, dette var mitt budskap, det er bare mitt. Nei, det er sånn. Og da, når jeg kjenner at jeg går til Jesus med det, da, så kjenner jeg at det noen ganger kan kanskje ta litt sånn, jeg har så lyst til å fortelle folk at ja, det var dette jeg prekte om i forrige uke. Men så er det noe med, som det står på kalenderen min, så står det altså, dere skal være stille, og Herren skal stride for dere. Og det er jo ikke noe sånn at noen har stjert preka mi. Hallo, det er ikke det det handler om. Det handler om at Gud er åpenbart noe for flere. Sånn som Elisabeth og Maria, begge bar på et barn. Begge bar på en opplevelse med Jesus. Begge bar på noe som Gud hadde puttet ned i den. Begge bar på noe med den hellige ånd. Men de kunne fryde seg i hverandres selskap. Og det som var født, det var jo av Gud. Og det hadde en hensikt. Så evnen til å fryde seg over at andre bærer på drømmer, åpenbaringer, de bærer på talenter, kanskje noen er flinkere til å synge enn deg og meg, noen er flinkere til å tale enn deg og meg, noen får kanskje elsker å lese Bibel og synes det er kjempelett. Andre, de sliter med å lese Bibel og synes det er kjempevanskelig. Ja, og så, sammen skal vi kunne utforske forskjellige ting som har med livet og tro og tvil og Gud og alt å gjøre. Så, jeg tenker, skal man se på innpakninga eller skal man se på innholdet? Innpakninga, som jeg vet, det er enkelte som på en måte kanskje tenker at, ja, liksom, de ser mer på håret mitt enn å høre på hva jeg har å si. Eller på en måte, de ser kanskje på negla mine, eller på det at jeg er kvinne. Det er jo noen som sliter litt med. Og du er kvinne. Kan du tale? Kan du undervise? Kan du dele? Jeg vet at det er mange som synes det er vanskelig, men kan du være så snill og ikke se på innpakninga, men se faktisk på det jeg kommer med? Kan du se på innholdet og studere det innenfor skrift? Studere det innenfor det som hvorfor se på innpakninga? Hvorfor på en måte ikke se på og tenke, Gud kan faktisk snakke gjennom, altså gjennom spedbarn. Han kan snakke gjennom naturen. Han kan snakke gjennom bilder, drømmer, syner, alt mulig rart. Har det noe å si? Hvordan innpakninga ser ut. Har du noe å si? Og så kan du se, og hvis denne innpakninga på en måte sånn som med meg da, folk driver med feilsøking på meg, leiter opp ting som på en måte, det må være en feil på Solfrid. Vet du hva? Hvis du tar kontakt med meg, så skal jeg gi deg hele CV-en min. Du vil finne så mye feil at det, både fra før jeg ble en kristen, og etterpå. Du kan få lov å høre det meste. Jeg har ingenting å rose meg av, annet enn at Kristus, Jesus, han har utvalgt meg på et eller annet vis til å være en budbringer og fortelle at Jesus, han elsker, og han har så mye puttet ned av potensial og alt mulig, han har puttet ned så mye i hver og en av oss. Og så for eksempel når jeg er og preker, eller jeg er et eller annet sted, og det å få lov å se skatten
skatten da. På, i Bibelen så står det om vi har en skatt i leirkar. Men det å faktisk se skatten i hver enkelt, og kunne se det potensialet, se det utrolige vakre som er puttet ned i et menneske da. Når du kan prate en til en med folk, og ikke bare preke for dem, men faktisk høre og se det utrolige som er der. Og når folk gjør ting kanskje for første gang, eller for femte gang, eller for 25. gang, og er like på en måte, kanskje det er litt redde, kanskje det er, liksom, det er litt nært, det er litt sånn, og kunne på en måte bare si, vet du, det er så bra det du driver med, det er så flott. I stedet for, ja, nei, vet du hva, det er veldig fint det du sa der, men akkurat det bibelverset der, det kunne du spart deg. Altså, kan man droppe det der? Kan vi være Guds folk? Kan vi være, altså hvis ikke du er Guds folk, så bare hør på meg. Det går fint. Men kan vi være mer observante på å leite etter hva som er bra i mennesker? Hva som er flott, hva som fungerer for, altså, det er jo en historie i Bibelen, hvor, og det er ikke bare en historie, altså det er sant, hvor det var ikke sant, en dame som ble grepet i ekteskapsbrudd, og bla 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 bla, og alle var ute etter å steine henne. Bare se, se! Det var ingen som brydde seg om hva hun hadde gjort bra i livet, hvis det var noe. Men det var sånn, se Jesus, se på alt det gærne hun har gjort. Kaster deg foran Jesus som, en sånn der, som et sånt slakt av et eller annet de har finnet. La oss bare offre denne dama, og la oss bare slenge han ned for Jesus. Han kommer sikkert til å, liksom, nå skal vi ta både Jesus og han. Og da står det, altså, den som er uten synd, og den som er feilfri da, for å bruke et sånt ord, la den få kaste den første stein. La den få lov å kaste den første stein. Jeg skal si en ting, jeg tør ikke å kaste stein på noen. Jeg tør ikke å gjøre det, og når jeg roter meg borti at jeg prøver å uttale meg om andre mennesker, så kjenner jeg meg skitten. Hvis jeg kjenner på den følelsen. Men hvis jeg kan på en måte finne noe bra, og så sette forstørrelsesglasset på det, så er det det som vokser. Jeg elsker å se mennesker som går ut av komfortsona si, og faktisk våger å tro at de er verdt noe. Våger å tro at de har rett til sin plass i samfunnet, rett til sin plass i kirka, rett til sin plass i vennegjengen, rett til sin plass, uansett hvor de er i livet, at de ikke må slåss med albuer for å liksom, for å få lov til å være seg selv. Tenk om du kunne være en av dem, kanskje du er det da, men tenk om du og jeg kunne være en av dem som faktisk framelsker at det faktisk folk finner plassen sin, og peker på det at, vet du hva, jeg elsker måten du synger på, eller jeg elsker måten munnen din beveger seg på når du smiler og når du forteller det du er engasjert og opptatt av. Jeg elsker måten hvordan du tar vare på barna dine. Det er så vakkert å se hvordan du bærer ungene dine og tar vare på dem. Eller, jeg elsker å se måten du liker lovsang og høre på musikk på. Altså bare finne sånne ting og være et annerledes folk i stedet for denne verden nå som du på en måte ser opp og ned på Facebook og rundt forbi. Nå snakker ikke jeg bare blant kristne. Men overalt så er man bare ute etter å liksom kritisere regjering, kritisere politikere, kritisere presteskap, kritisere, altså det er om å gjøre å finne noen å putte i den gapestokken sånn at vi kan kaste råtne tomater på dem. Kan ikke vi i hvert fall i det minste som påstår oss å tilhøre Jesus Kristus og ha han som Herre, kan ikke vi være annerledes? Kan ikke vi komme ut av bleiene og suttesmukken, holdt jeg på å si, og bli voksne og faktisk leve det livet? Og sånn, hva ville Jesus sagt? Hva ville Jesus gjort? Drev Jesus av og pirket på denne dama og sa, ja, se der, ja, de må finne deg en sting med en annen mann, ja, ja, så ja, er det det de har gjort? Ja, du burde jo kanskje se og få skjerpet deg litt, og se og få på deg noen klær nå. Vaske ansiktet ditt og sånn. Var det det han gjorde? Nei. Det er sånn. Evnen til å ikke bare fryde seg over andres framgang.
evnen til å heie på hverandre, evnen til å se gullet i hverandre, evnen til å virkelig tale framtid og håp og liv inn i en verden hvor alt bare skurrer. Har vi den evnen? Har du den evnen? Når du sier at det går nedover, så skal vi si at det går oppover. Ja. Hvis du legger merke til noe, så enda en gang så er det sånn at dessverre så ser ikke jeg kommentarene dine. Jeg har trykt på ett eller annet, og hvis noen kan forklare meg hva jeg har gjort feil, så er jeg veldig lykkelig. Jeg har trykt på et eller annet som gjør at jeg ser ikke kommentarene deres i samtid. Så jeg kommer til å kommentere så fort jeg liksom går av sending her nå, så kommer jeg til å gå inn og se på kommentarene, og så jeg svarer kort eller langt, og ikke vær sjalu på de jeg svarer langt på, da, vær så snill. Hvorfor svarer du hender så mye mer enn du svarer meg? Det er hele tida. Kan vi ikke vokse opp og bli modne, voksne mennesker, enten vi er kristne eller ikke, og ikke bruke så mye tid på å sammenligne oss med andre? Vi er skapt til Guds bilde, enten du liker det eller ei. Og ikke se så mye på innpakninga, men faktisk se på innholdet. Og også når du tenker på det i forhold til de menneskene som kanskje kommer nå og bringer bud om det ene og det andre, og kanskje profeterer om alt mulig rart, og preker om alt mulig rart, og som kanskje taler inn. Altså, vær veldig nøye på hvem du lar tale inn i livet ditt. Vær nøye på, hvis du kjenner uro med det jeg sier òg, så ikke hør på meg, vær så snill. Men ikke bare se på innpakninga. På forkynnere, på predikanter, på politikere, på hva som står i VG. Altså, ikke bare se på innpakninga, men sjekk ut innholdet. Hva som er der inne. Hvis de du følger, de du hører på, kan på en måte, du kan få lov til å se hvem de er når ingen klapper, når det ikke er noe publikum, når det ikke er noen der. Hvem er de sammen med familie? Hvem er de når de er sammen med venner? Hvem er de når de ikke er på en måte har på seg den hatten med at de skal redde, vinne hele verden? Hvem er de? Hvem er de når skattemyndighetene kikker i papirene? Hvem er de når ikke sant? Altså, er liv og lære, henger det i hop? Og om det ikke gjør det, så finn noe som er bra i dem allikevel. Og så påpeker du det, og så gleder du deg over det. Og setter du hele forstørrelsesglasset på det. Kan du gjøre det? Og så når du framhever det som er bra i et menneske, så er det det som kommer fram. Så er det det som vokser, så er det det som øker. Og så blir det sånn at da kan du velsigne det som er bra. Da kan du tale vel om det som er bra, og så kan du tie stille om alt det andre. Har du ikke noe godt å si, så la være, tenker jeg. Jeg veit noen ønsker å kommentere negativt om meg. Og det kan være mennesker som jeg er glad i. Mennesker som jeg har møtt oppimellom. Mennesker som jeg har tilbrakt tid med. Og så plutselig så kommer det et eller annet med at de Og jeg må si jeg blir lei meg. Jeg blir skuffa. Når de baksnakker meg, og de Jeg er bånn ærlig, jeg, altså. Jeg blir veldig lei meg, fordi jeg tenker Hvis de vil ha sannheten, så kan de jo spørre meg, da. Og hvis det er noe feil på meg, så gi meg nåde, da. Ja, hvis det er. Ja, det er jo. Så gi meg nåde. Hva ville Jesus ha sagt? Og så hvis det er noe som du mener jeg trenger å korrigere og justere på, så vis meg det i skriften, så gjør jeg det så gjerne. For jeg også er underveis, akkurat sånn som deg. Jeg også er under omarbeiding. Det står i panna mi, frelse pågår. Og der er vi alle sammen, uansett om du er vaskehjelpa, eller om du er kirketjener, eller om du er bonde, eller om du er lovsangsleder. Vi er alle underveis. Kan vi være snille med hverandre? Kan vi kappes om å hedre hverandre? Kan vi framelske det som er bra? Hvis vi klarer det,
så tror jeg faktisk at det kan bli, det kan forandre en hel verden. En hel verden. Men det begynner med deg og meg. Det begynner ikke med alle de andre, det begynner med deg og meg. Nå har jeg snakket ca. 35 minutter, og nå tenker jeg har lyst til å bare runde av. Verden kan bli et så mye bedre sted å leve i, hvis vi prøver så godt vi kan å ta vare på hverandre. Og for din del så står det noe om det, bevar ditt hjerte framfor alt du bevarer. For livet utgår fra det. Så når du bevarer ditt hjerte, så tror jeg det at det vil være, hvis ikke du fyller deg med all verdens grums og ting og tang, og kanskje hvis noen har sagt til deg at du ikke er bra nok, hvis noen har sagt til deg at du bare setter deg ned, hvis noen har utøst sin sjalusi på deg, bevisst eller ubevisst, så bevar hjertet ditt. Bevar hjertet ditt. Be Jesus om å komme og hjelpe deg til å holde hjertet ditt rent, for det hjertet ditt er fullt av. Det renner munnen over med, det taler munnen. Og når du ser hvor mye folk snakker om, så kan du lure litt på hva de har i hjertet sitt. Jeg må feie for megadør. Det må du også. Før vi begynner å rakke ned på andre, så trenger vi nok en god oppvask på innsida. Men hvis du ser på deg selv, så tenker jeg, det er ikke så verst. Gud har gjort en god jobb med deg. Og han har gjort en god jobb med de fleste av oss. Og hvis han kan få lov å fortsette å jobbe med oss, så tenker jeg. Men Gud bruker mennesker. Så derfor igjen, så min utfordring til deg er egentlig i den uka som ligger foran, de dagene som ligger foran, fryd og gled deg over noen andres framgang. Noen andres helbredelse, noen andres økonomiske framgang, noen andres flotte bil, eller flotte ektefelle, eller flotte barn, eller hva som helst. Leit etter noe som er bra, og bruk masse tid på å skryte av det, og glede deg over det, og fryde seg over det, så kan det faktisk hende at det vil komme tilbake på deg. For det er noe med den samme dom som du dømmer andre med, skal du selv bli dømt. Så hvis dommen din er god, gjett hva som drøpper på deg da. Da blir det bra lønning. Yes. Nei, nå begynner jeg nesten på ny preken. Det skal jeg ikke. Dette er ikke en preken heller. Jeg skal ikke bruke denne tida. Det er den dyrebare tida di til å preke til deg. Jeg har bare lyst til å dele tanker. Og så håper jeg at de er til oppmuntring. Jeg håper de er til formaning. Og jeg håper virkelig også at de er til trøst. Og hvis du kjenner på fordømmelse etter at du har hørt alt det jeg har sagt nå, så er det ikke av Gud, det jeg har sagt. Da er det et eller annet som prøver å riste i deg. Da, men hvis dette har gjort deg glad, og gir deg en god avspark både på dagen din og uka di, så har jeg gjort jobben min. Da er det fra Gud. Da er det noe han ønsker å fortelle deg. Du er gull verdt. Yes. Da skal jeg trykke på fullfør. Og så skal jeg lese kommentarene, og så skal jeg svare på så mange jeg kan. Tusen takk til dere som har vært med å velsigne meg i forhold til det at dere har vipsa meg. Og sånn. Det er uventet og utrolig godt mottatt. Jeg er veldig glad for dere som velsigner meg på det viset. Tusen takk for dere som ber for meg. Det trenger jeg masse på alt som jeg prøver å justere i mitt eget liv og framgang og så videre. Takk. Tusen takk for at dere tar dere tid, og tusen takk til alle dere som har delt. Noen av disse her har vært oppe i nesten nærmere 1000 visninger, og jeg bare er helt sjokkert over at det er så mange som har lyst til å titte innom. Yes, da trykker jeg på fullfør, og så må du ha en velsignet søndag, en velsignet uke, uansett når du ser på, uansett når du hører på, så jeg bare velsigner deg i Jesu navn, og du har det skikkelig bra, og vær på jakt etter noen du kan snakke vel om, og noe du kan virkelig skryte av. Og fry deg med de som har det bra. Og gled deg over det, så kanskje du drøpper litt på klokka nå. Ha det!